Velkommen til en ny utgave av videospalten på sjakkhus.no. Jeg heter Torstein Bae og internasjonal mester og skal i dag vise dere en litt spennende åpning, en mulighet dere kan bruke når hvit åpner med D2, D4. Og vi går rett på sak. D4, springer F6, er trekket vi skal studere litt i dag. C4 pleier hvit å gjøre. Springer C3 er faktisk ikke så veldig godt denne stillingen, for da får svart en veldig bra sentrumstilling her. Så hvit ønsker å gå med bonden først og springeren etterpå. Men det er nå vi, i stedet for å fortsette med mange mulige trekk her, E6 og G6 og C5 og enda mange flere, så går vi straks til motangrep og prøver å utnytte at hvit har flyttet to bønder med en gang. Og hvit slår den. I praktisk spill så har jeg sett at det er en del som de blir litt redde, så de flytter i stedet for bonden igjen fram. Men da har svart allerede en veldig bra stilling her etter løper C5. D6, kort rokade, fått ut alle brikkene, ligger foran utvikling, ingen problemer. Så det beste trekket er å slå denne bonden. Og nå går det an å gå ned med springeren her til G4. Kalles for Budapest Gambit, men det vi skal studere er noe litt mer uvanlig, nemlig springer E4 Fajarovic Gambit. Og nå må hvit holde tunga rett i munnen her, faktisk. Det er ganske fiffig trekk som dels truer dette veldig utsatte punktet, F2, men som også tar sikte på at det kan komme en sjakk her og bli ubehageligheter for svart. I et av de første partiene med denne åpningen, spilt i Berlin i 1930, så fortsatte hvit med A3, det er ikke et unaturlig trekk. Tar sikte på da å stoppe denne, tenker at ok, det er ikke noe trussel der akkurat enda. Svart svarte med D6, og hvit slo bonden. Svart slo igjen. Ser vi at nå er det virkelig et offer, ikke noe sjanse for å vinne tilbake den bonden lenger. Men svart har fått veldig god utvikling. Og faktisk dette partiet her var over etter bare to trekk til. Hvit fortsatte med G3, prøver å utvikle løperen her da, få springeren ut, ta kort rokade, men springer slår F2. Er jo en gaffel, så, men ser ut som et tabbetrekk ved første øyekast. Hvit slår springeren. Hva nå? Mistet en hel springer, men poenget. Løper slår G3 sjakk, og sjakk og samtidig avdekker her. Og hvit valgte faktisk å gi opp partiet med en gang. Må nesten slå denne løperen, men mister da dronninga, og hvit stilling er nok så håpløs. Så det var et eksempel. Skal i dag se et parti til med denne Fajarovic-gambiten, som altså gir ganske gode sjanser, og vi tror særlig i lynsjakk kan være veldig effektiv. Så altså D4 springer F6, C4, E5, D slår E5, springer E4. I dette partiet vi skal se på nå, så reagerte hvit litt annerledes, også på en logisk måte. Forrige gang så vi altså A3, da kom den, men her valgte hvit å gå til angrep på den springeren med en gang. Og det ser også ikke så dumt ut. Prøver å få hesten bort fra sin posisjon. Men svart valgte si sjakk med en gang. Og hvit gikk imellom med springeren. Og nå kom en liten plan, eller en lite poeng, som er ganske typisk for denne Fajarovic-gambitten. Nemlig at hvit forsvarer springeren med D5. Og når hvit da slår denne springeren, nei, slår bonden en passant, så slår man ikke igjen, men flytter ut en ny. Og igjen ser vi noe som er så typisk for Gambit-spill, nemlig at det handler om rask utvikling. Og nå ser vi hvit må passe, hvis denne flytter nå, så er det en avdekker på dronningen her, så dronningen flytta faktisk unna, sa sjakk. Ser jo ikke så dumt ut heller. Det er jo sjakk og samtidig truer den, så det er en slags gaffel. Men hvit klarer å
forsvare seg, nemlig springer C6, og A3 truer løperen igjen. Og nå finnes det nok flere gode trekk her for svart, men svart gjorde et veldig fiffig trekk. Springer C5. A3, så det ble svake felter her også. Truer dronningen. Og nå kom det som var den avgjørende feilen i dette partiet. Hvit gjorde noe som egentlig ser ikke så dumt ut. Gjorde et mellomtrekk, nemlig å slå denne bonden. Mellomtrekk kan noen ganger være lure, at i stedet for å flytte unna, så truer man en annen, og så etterpå stikker man av. Men det hvit hadde oversett dette partiet, det var dronning E7. Og nå trues jo dronningen, men det trues også en ting til, og det fikk man virkelig se i dette partiet, for hvit flytta dronningen unna. Og da ser du kanskje hva som skjedde, nemlig springer D3 sjakkmatt, kvelermatt på D3 etter bare 10 trekk. Så det var to eksempler på denne Fajarovic-gambiten med E5 og springer E4. Så den synes jeg du burde prøve neste gang du setter deg ved brettet og møter D4. Takk for denne gang.